Kanskje han Norges morsomste statsråd, trippel sådan, eller kanskje da nå eks-statsråd. Hvorfor har han da konvertert fra optimisme til pessimisme? Velkommen til lanseringen av Ingen tror på nåtiden av Torbjørn Røe Isaksen. Han skal bades av Therese Sollien fra Aftenposten. Sammen med badegjestene Hans Sjøli fra VG og Maria Berg Reinertsen fra Morgenbladet. Vi har en lang historie i Politeknisk forening. Vi har formet nåtiden så lenge vi kan huske, og lenger enn det. Nå er vi veldig spent på hva en klok mann og hans badegjester mener om litt grann også om fremtiden, selv om boken handler om nåtiden. Aller først er det gøy å ønske velkommen også til Kagges redaktør, redaktør av boka, rett og slett, Ivar Iversen. Så et par ord om bakgrunnen fra deg før vi dykker ned i badeskummet. Takk. Jeg ringte Torbjørn i går og spurte om jeg kunne få lov til å si noen ord for å åpne kvelden. Da sa han sånn, ja, ok da, aller nådigst. Hvis du lover å gjøre det veldig kort. Det verste han vet er sånne redaktører som skal være høflige og stå og skryte av boka i det vide og brede og bruke opp tida til panelet. Så jeg skal begynne etter veldig kort innlegget med å komme en liten kritikk av forfatteren. Jeg synes han i overkant pessimistisk. Jeg da selv en 89'er, oppvokst etter den kalde krigens slutt, men en som fortsatt tror at en annen verden er mulig, og at folk heller vil ha demokrati enn diktatur, selv om det kan se mørkt ut. Men det som bra med boka er at den har fått meg til å tenke over disse tingene. Hvorfor det jeg fortsatt tror det? Og hva motforestillingene? Altså, det en bok som bærer preg av en forfatter som tenker mens han skriver, og også tenker over seg selv og hva han har ment før og mener nå. Og i tillegg så skriver han godt og ganske morsomt. Den lett å lese boka. Og den inneholder i hvert fall en, vil jeg si, oppsiktsvekkende opplysning om forfatterens privatliv. Vi får vite hva han tvinger barna sine til å kysse hver kveld før de legger seg. Det ikke forfatteren selv. Dette kan dere finne ut hvis dere leser boka. Da må dere kjøpe den først bak her etter panelet. Og da gir jeg ordet til kveldens aktive bademester, Therese Sollien. Veldig hyggelig at så mange kom. Jeg tenker at vi skal jo følge bokens ånd litt grann, ved ikke å være så selvhøytidelige. Jeg tenkte å begynne egentlig, nå har vi hørt litt om Torbjørn, men vi skal la andre få litt glans først. Maria Reinertsen, hvilken sang fra 90-tallet var din favoritt? Dette sa du til meg. Ja, jeg har forberedt deg på dette. Jeg har forberedt deg på dette. Og da fikk jeg den følelsen som jeg alltid fikk i skoledagboka, hvor man skulle fylle ut sånn, hva favorittsang, det var alltid det vanskelige spørsmålet. Favorittbok og favorittfilm og sånt, det gikk greit. Og favorittdyr, men sang, det var vanskelig. Og jeg fulgte kanskje ikke med så veldig mye på musikk på 90-tallet. Jeg tror jeg danset til det som det hadde vært innstod på. Den sangen jeg helt sikker på at kom ut på 90-tallet, det den som heter Boom, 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 I Want You in My Room. For det var en russesang i 99, da jeg var russ. Så må det egentlig bli den, da. Det veldig godt. Jeg vet ikke om jeg vil ha den som en... Den ikke noe verre enn Torbjørns svar. Var det før etter MeToo? Husker jeg ikke. Det var definitivt før MeToo i Trondheim, ja. Hans Petter, har du noe by på fra det glade 90-tall? Ja, jeg skal by på masse, fordi 90-tallet min passion. Nei, da, spør du om låt nå, eller? Ja, jeg spør om låt. Nei, altså det en kvintessensiell 90-tallslåt, og det av bandet Oasis, og det det som heter for Live Forever, som var en
en sånn hedonistisk, glad låt som handler om et slags opprør mot grønnsjens negative menneskesyn, eller syn på tilværelsen, der de, Kurt Cobain sa, I hate myself and I want to die, så sang da heller Gallagher-brødrene, at we want to live forever. Så det var for meg mest typisk 90-tallslåta. Veldig, veldig løfterikt at du representerer den leiren I dag, synes jeg. Men du, Torbjørn, gratulerer først og fremst med en veldig morsom bok, en klok bok. Den så morsom? Jeg synes det. Jeg fniste, jeg lo ikke sånn ha-ha, men jeg tenkte sånn, sånn, så humret det, sånn som man kan, ja, det veldig gøy. Du, jeg leser anmeldelser av denne boken her, for det noe man gjør I forberedelsen til en sånn her type arrangement. Og jeg får inntrykk av at det en gjenganger blant anmelderne, da, at de ønsker seg en annen bok enn den du skrev. Enten det at du hadde skrevet om Porsgrunn, som noen ville ha, eller at du hadde skrevet om Trump, bare om Trump, eller betydningen av fagforeninger, kanskje. Men du gjorde ikke det, du skrev denne boken, hvorfor gjorde du det? Ja. nei, altså nå må det sies da, siden at alle anmeldelsene har vel egentlig vært sånn I bunn og grunn positive. Ja, ja, det ser jeg. Så må si det først også til dere som nå lurer på, skal jeg gidde å bruke hva det koster nå med dette gjennomregulerte bokmarkedet vi har, så koster det vel 780 kroner eller noe sånt for å kjøpe en ny bok da, men for de som lurer på det. Men nei, jeg skrev den boken av kanskje to grunner. Den ene grunnen at alle som lever nå, alle som sitter her inne og alle som har et halvt øye på det som skjer, ser at det mange overskrifter for tiden. Og så jo spørsmålet alltid når man lever I en tid, det om disse overskriftene henger sammen på en eller annen måte. Finns det noe som binder diskusjonen og frykten for Kinas vekst, det man kaller for den nye geopolitiske spenningen, polarisering I Vesten, det som tilsynelatende en omlegging av den økonomiske politikken, hvor plutselig staten tilbake på en måte den ikke har vært på kanskje 30-40 år, sammen på. Og det var det jeg var nysgjerrig på, for jeg føler at det det. Og for å finne svar på det nummer to, så spoler jeg litt tilbake I tid for å prøve å finne ut liksom, et bredt tablå. Hva det vi forlot da? Hvorfor så verden annerledes ut etter Berlinmurens fall, etter Sovjetunionen var borte, etter den kalde krigen? Og hvorfor fikk den tidsånden, dette litt sånn forslitte begrepet, hvorfor fikk det også konkrete politiske utslag? Det var ikke bare sånn studiesirkelprat eller noe man følte på. Det gjorde at vi var tryggere, vi berett oss på en verden hvor handel og globalisering og fred skulle gjøre oss fundamentalt tryggere enn tidligere, og så ser vi jo nå at dette har krasjet med de konsekvensene du får da. Ja, Torbjørn beskriver I denne boken en typisk 89-er, en kanskje litt sånn svermerisk, som du nettopp sa, overbevist om at nå har man lært. Nå det slutten på historien, og krig noe som tilhører fortiden, og nå det handel og globalisering og backpacking som tilhører fremtiden. Maria, kjenner du deg igjen I den beskrivelsen? Og spørsmål to. Har du eventuelt også konvertert til et mørkere sinn den siste tiden, sånn som Torbjørn har gjort? Nei, jeg har jo tenkt på det når jeg lest boka, som jeg helt enig med Torbjørns redaktør, da, Ivar, I at dette en bok som veldig god på den måten at den tvinger deg til å tenke hele tiden og forholde seg til de analysene og de påstandene du kommer med, ikke sant? Og så du redelig nok da, til at du både... Du på en måte, du deler opp hva som fakta, hva som dine egne tanker. Og da, det gjør boka god å tenke med. Og jeg kjenner meg nok ikke... Altså, jeg deler jo den følelsen, ikke sant? At du vokste opp I en tid hvor murene falt, da. Og hvor ting på mange måter ble bedre. Du gikk liksom, altså... Du gikk fra at det hadde vært, liksom... Altså, vi hadde glad... Du gikk fra en tid hvor det hadde vært kald krig til en tid hvor det ikke var kald krig, ikke sant? Og det at når det var krig I Jugoslavia, så ble det betraktet litt som en sånn feilvare, da. Mer enn egentlig et utsikt for hvordan verden skulle utvikle seg videre. Men samtidig så tenker nok jeg det at jeg var nok ikke så optimistisk som deg på 90-tallet. Jeg tror ikke jeg kjøpte tidsånden så mye da. Og det kanskje også en grunn til at jeg ikke ser så mørkt på nåtiden. Eller fremtiden som du gjør. Mer sånn jevnt dunkelt gjennom hele tiden. Ja, jevnt. Nei, men jeg kanskje også, jeg føler kanskje at vi lever I en tid nå hvor det
flere muligheter å gripe da, at de valger. Men det kan vi jo snakke mer om. Ja, vi kan og skal. Jeg føler at okay, for det ligner lite grann på det som fremkommer I boken her da. Torbjørn har to figurer som sitter på den ene skulderen, altså henholdsvis venstre og høyre skulder, optimisten og pessimisten. Og det ante meg litt at jeg kom til å ha det litt sånn her I dag, med Hans Petter på venstre hånd og Maria på høyre. Og så deg som en sånn libero da, som kan være begge deler. Hans Petter, du optimisten, du ikke det? Jeg synes det særlig morsomt dette avsnittet som Torbjørn har I boken her om backpackeren, og da tenker jeg med gru på min egen fortid, ikke sant, og drar til Indonesia og backpacker til Gili Travangan, treffer han som kjører, snakker man så kjører båten over dit, så tror jeg at jeg treffer en likemann, ikke sant? Litt blind for egne privilegier. Det et element i den fremtidstroen og globaliseringsiveren? Ja, kanskje. Jeg var jo aldri på backpacking da. Har du ikke det? For jeg så europafaser, så jeg bare på Interrail, liksom. nei, men altså, til det der med pessimist, jeg synes, altså, jeg bare, først så vil jeg bare si, og så jeg helt enig med det som ble sagt her, at boka di jeg kjenner jeg blir litt sur av og til, og så blir jeg litt glad av og til, og sånn skal det være med sånne bøker, for ofte er sånne bøker litt for flate. Her det virkelig en bok som du kan tenke med, da. Det litt som en sånn Hollywood-film, sånn, du ler, ja. Du gråter, du gråter mens du ler. Og så kjenner jeg meg igjen, jeg litt rann eldre enn deg, Torbjørn, og jeg bruker ikke begrepet 89, det blir litt sånn parafrase over 68, men jeg kaller meg 90-talist, og det har noe med en slags innstilling, at jeg vokste på en sånn Altså, jeg satt faktisk og skrev om det her før jeg kom hit. Altså, en slags sånn, det var ikke noe å bekymre seg for. Altså, jeg tenker I sammenligning med hvordan de unge har det I dag, hvor det så mye bekymringer og mental helse og alt det der. Ikke sant? Det sånn utrolig press hele tiden. Vi vokste opp før mobiltelefonene og alt det der. Jeg kan ikke huske at jeg var bekymret hele tatt. Jeg synes alt var kult, liksom. Etter videregående. Jeg begynte å studere. Jeg hadde ikke noen plan om jeg skulle bli eller noe. Jeg begynte på universitetet og... Jeg leste masse og hadde det bare fett, liksom. Mm. Så det var mitt 90-tall, og det klart at den mentaliteten har jeg tatt med meg, og den viktig for meg fortsatt, en viktig identitet for meg, rett og slett, å ha den rollen der. Men jeg jo helt enig med det han skriver også, ikke sant? At med det som har skjedd først med 9-11, ikke sant? Og det som, det turning pointet rundt 2000-2001, sant? Men også da det sluttpunktet med invasjonen, den siste invasjonen I Ukraina, den I fjor, som for første gang I mitt liv virkelig fått en sånn mørk state of mind. Da. Jeg ble deprimert. Jeg tenkte, faen, nå det over oss. Mm. Og, det og du kan si at pandemien var, jo, det var med å forsikre det, men det var, der kom det et brudd for meg. Også. Men jeg tror nok fortsatt at, jeg vil, at optimisten sterkere enn pessimisten I magen. Ja. Men... det lov? Nei, og det veldig lov. Nei, ja, vi får se. Men jeg tror delvis det om man optimist eller pessimist, det delvis en sånn personlig legning. Altså, det kan handle om hvor man I livet, og det kan handle om utgangspunkt og hvor man har endt opp og alt mulig sånn. Så, så som alle andre sakprosa, men det synes dette også middelklasse sakprosa på en måte I den forstand. Da. Men jeg tror det er noe mer fundamentalt også, for at jeg synes jo, det Interrail-eksempelet viser, eller det liksom disse små anekdotene viser, sånn, hvis dere husker, jeg ser mange her som husker 90-tall, noen som ikke gjør det, dette blir historietime for dere som ikke gjør det, så var det en av debattene som Erling Fossen, som var sånn urbanist, han dro I gang en debatt, som ble ganske stor, og som mange resonerte I visse lag I Norge, om at en Oslo-borger hadde egentlig mye mer til felles med en fra New York enn med en fra Volda. Og det en litt sånn alterert debatt, Og det litt som å gå til 60-tallet, og så leser du Kjersti Eriksson, ML-forfatteren, og så ser du at det liksom, det ytterpunktet av 60-tallet, men poenget at de ytterpunktene fanger en bredere strømning. Og den bredere strømningen får også veldig konkrete utslag. Ikke, sant? Ikke bare at Hans Petter kunne leve et ubekymret liv, men det får utslag I hele rammen som man fortolker og leser sin samtid med, og som også igjen da former konkrete politiske valg da. Mm. Helt bokstavlig. Økonomiske valg. Maria? Men der jeg jo... altså, boka di inneholder jo et på en måte imponerende mengde eksempler da, på den her 90-tallsoptimismen, ikke sant? Fra Tony Blair og Friedman som skriver om hvordan land som har McDonald'ser ikke kan gå til krig mot hverandre og sånt. Men så tenker jeg, du en ung mann på det tidspunktet her da. Altså, kjøpte du det?
Ja, men unge mennesker skal jo kjøpe det. De skal jo være litt kritisk da, når, når liksom den amerikanske presidenten står og forteller dem at alt på stell. Og at det helt greit å gå til krig her. Skal, det, skal man ikke da? Jo, men jeg tror men man kjøpte det jo. For at, og det, men det, altså mitt ungdomsopprør fra Porsgrunn, ikke sant, som en by som, som en industriby som Arbeiderpartiet har styrt så lenge jeg kunne huske, det var jo bli med unge Høyre. Ikke sant? I en by hvor, altså når jeg snakket med, jeg husker det var kjemperart å snakke med folk fra Bærum om politikk, fordi det var sånn Høyre var liksom, selvfølgelig i Porsgrunn så hadde Høyre 11% på meningsmålingene. Så det handler kanskje litt hva man orienterer seg mot også. Men det var jo ikke sånn at man bare kjøpte det, fordi, altså jeg vet jo, jeg kjenner jo mange som mente at dette var, det var jo folk på venstresiden som mente at dette var liksom maktas språk også da. Men mitt poeng at det var kanskje også noe som preget makta, men det var også en sånn idealistisk forestilling som gikk langt, langt, langt inn i både venstresiden og langt ut på den mer liberale høyresiden. Da. Men jeg kjøpte det. Da, ja, du kjøpte det. Ja, definitivt. Nei, og jeg spør jo fordi det var... Men gjorde ikke du det i det hele tatt? Altså, jeg tenker at jeg deler den der liksom trygghetsfølelsen din. Ikke sant? At mulig falt at ting kunne bli bedre. Samtidig så tenker jeg det at det var jo hele tiden en diskusjon da, gående, ikke sant? Det var ikke så lenge etter sjokkterapi i Russland, da måtte du liksom ikke langt ut på yttervenstre, det holdt med Joseph Stiglitz da, som kritiserte, ikke sant? Det at du så at de, du så på Russland, så så du at de markedsreformene ikke gikk sånn superbra, ikke sant? At det var et hint, og du nevner jo, ikke sant? Du nevner jo Naomi Klein og No Logo da, som en annen diskusjon som gikk hele 90-tallet da, som var en diskusjon om kapitalismen, også, ikke sant, hadde en del negative sider da, ikke sant, tok for mye makt. Du hadde jo en gryne miljøbevegelse på det, eller ikke gryne, men du hadde jo en miljøbevegelse på det tidspunktet også, ikke sant, som engasjerte mange unge mennesker da. Så dette er bare det at jeg rett og slett er, jeg synes det er interessant da, ja, hvordan du tilnærmer det der. Men jeg tror, altså delvis er det nødvendig for at hvis man skal, for dette er jo ikke en historiebok om 90-tallet, det er et forsøk på å forklare hva som skjer nå. Og for å gjøre det, så er det også nødvendig å forklare hvorfor disse, men det var brede samfunnstrender og syn, som handler mye om, det skal vi ikke gå inn på nå, da må vi ha sånn narspill med rødvin og sånn, som handler mye om menneskesyn, historiesyn ikke minst, hvordan man ser på historien og modernitetsbegrepet, det er jo egentlig det som ligger til grunn, selv om jeg ikke skriver veldig, veldig mye om det. Men som heller ikke er, ikke sant, hvor kanskje det du beskriver er jo en protestbevegelse som tilhører det ene ytterpunktet, men det er på ingen måte det dominerende. Det er litt som å beskrive Jens Bjørnebos konservative steinermiljø på 50-tallet. Det er veldig interessant å lese om det, men det er Einar Gerhardsen og sosialdemokrati som gjelder. Og det er derfor jeg synes det er det mest interessante, og det er også det jeg var del av. Altså ikke Gerhardsen, da. Men denne brede... Ja. Jeg har lyst til å snakke om en ting. Det du beskriver veldig treffende, synes jeg, hvordan ingen i opptakten til Første verdenskrig skjønner at nå blir det verdenskrig. Det er jo på en måte, var sikkert også en veldig hyggelig tid. Det er selvfølgelig lettere å skue bakover når man skal forklare noe, enn å skulle gjøre det fremover. Jeg hadde en god veileder en gang i akademia, som sa, ikke driv med sånne dristige hypoteser. Forklar noe som har skjedd, sånn at du ikke bommer. Det er et godt råd da. Men du skriver blant annet om at Francis Fukuyama, noe av det han fryktet var teknokratiet. Kan ikke du si litt om hvorfor det? Og er det noe du... delte, en frykt du delte? Ja, men jeg tror altså denne, det er nesten blitt en klisjé da, men man må skrive om Fukuyama End of History-tesen og sånn, så mitt poeng er bare å nyansere litt, for at den tesen ble veldig ofte fremstilt som utrolig dum. Og alle skjønte at dette ikke var slutten på historien. Jeg sammenlignet med han Ulrik i parterapi, så han, ja, det er slutt på historien da, da bare kan vi legge sammen og gå hjem, hvis det er sånn det skal være, liksom, så er det ferdig. Men det er det jo ikke. Men det som er den store feilslutningen sånn, i bunn og grunn i det resonemanget, som ikke er så unikt som mange ofte tenker, det er jo igjen et bestemt syn på hva det moderne er. Kan jeg ta mitt favoritteksempel? Det er jo at... Er Trump en moderne skikkelse eller ikke? Hvis du bare leser beskrivelsen, hvordan mange leser Trump, så vil man ofte hefte begreper som reaksjonær på ham. Han er nostalgisk, han peker tilbake til noe som var. Altså, det ligger noe implicit der om at en figur som Trump på en måte er gufs fra fortiden.
Men ikke både Trump, IS, moderne fenomener like mye som liberalitet og homoekteskap og debatten om transpersoner? Jo, I aller høyeste grad. Og det litt av problemet med, det litt av det som parallellen mellom måten vi har sett historien på, og måten de så det på før Første verdenskrig. For da trodde de også at vi unikt, vi en spesiell tid I historien. Vi har skjønt noe, vi har forlatt noe gammelt som ligger bak oss, og så har vi skjønt noe som de andre ikke forstod. Vi en fornuftig sivilisasjon, vi har globalisering og imperier, vi handler med hverandre. Og dermed så alt det vi kjenner fra fortiden, det nærmest opphevet. Det egentlig det mest interessante, for det betyr at det egentlig det Hans Petter beskriver, når du sier at Russland går inn I Ukraina. Hvorfor det et øyeblikk som endrer så mye perspektiv til så mange mennesker? Ja, nettopp. Altså, Kant skrev om det der I den evige freden, ikke sant? At krig blir jo snart over fordi folk skjønner at det irrasjonelt. Du sa at vi skulle ikke ha en DJ Bobo-samtale. Dette gikk veldig lett over til Kant og... Jeg hører deg. Ja, derfor skal vi nå inn denne veien. Du enig, Hans Petter? Også at jeg ikke lest Kant? Nei, jeg vet at du har lest Kant, men jeg ser at du har lyst til å snakke om noe annet. I can't talk about Kant. Ja. Du enig med Torbjørn? Hvorfor ble du... Altså, var det egentlig så veldig overraskende da etter 2014? Nei, det var det ikke. For mange måneder. Jeg bare gikk tilbake og så hva jeg selv skrev I 2014 og veldig lettet over at det var veldig bra. Jeg skrev 2014, fordi det her var starten på noe som ikke så... altså, det kom til å bli verre, og det, vi var naive I møte med alt det her. Men jeg vil jo tilbake litt. Altså, det skumle med det, jeg synes at 90-tallsidealer, hvis det som en slags arketyp, eller stereotyp, eller hva du skal kalle det, at det over, det synes jeg litt skummel tankegang, fordi at jeg tenker at så som verden nå, så trenger man egentlig mer 90-tallstenking enn noensinne. Altså, det som skjedde den gangen var at det ble mer demokrati, det ble mer frihet. Det var en tid som pekte en retning. Da. Og det klart, når man blir deprimert over at det kanskje ikke at verden ille, så da ikke tida for å sette seg ned og bli... sivilisasjonskritisk eller bli kulturpessimist og den slags, fordi da man heller mane fram den gode tanken man hadde når man var ung og trodde at verden ble bedre. Så det synes jeg høyresiden ofte gjør feil, at den blir for pessimistisk. Og når den blir pessimistisk nok, så kommer det et rop om endring, at nå skal vi gjøre et eller annet, og da får du Trump. Noen må gjøre noe. Det aldri noe lurt. Tenker du, Maria, du enig? Noen må gjøre noe. Jeg synes du skriver veldig godt om populisme. Og akkurat det at det et sånt rop da, om at noen må gjøre noe, så det ikke sikkert det så viktig akkurat hva de gjør, bare det en kraftfull handling som responderer på en eller annen frustrasjon. Det synes jeg en kjempegod observasjon i den boka. Da, som ligger vel implisitt I det også at du tenker at hvis noen skal gjøre noe, så bør de gjøre noe klokt. Men det jeg tenker litt... I forlengelsen av det du sier nå, det jo det at vi at det som kanskje riktig da, ikke sant, med 90-tallet, det som karakteriserer den, I hvert fall liksom sett fra vår del av verden da, det nettopp den der følelsen av at alle, at det var ikke noen konkurranse, ikke sant, det var ingen helhetlige systemer som konkurrerte med det liberale demokratiet og markedsøkonomien, ikke sant, alt det hadde spilt for litt, så det du satt igjen med, det var ulike sånne bakstreverske liksom protestreaksjoner og protestbevegelse, men det var ingen som hadde et sånt helhetlig alternativ. Og så tror jeg at det føles helt annerledes I dag, ikke sant? I dag så blir man utfordret av et helhetlig alternativ. Du peker på Kina. Hvis man rykker litt nærmere, så ser man jo også det at det en del noen land I sentraleuropa, for eksempel Polen og Ungarn da, som prøvde å bygge opp et sånt et eller annet sted liksom hentet litt fra Russland, hentet litt fra andre steder og bygger opp en sånn et slags sånn illiberalt demokrati som Viktor Orbán har kalt det, ikke sant, hvor man kan ivareta liksom tradisjonelle verdier samtidig som man kan ha valg og en dose markedsøkonomi, ikke sant, så man får en konkurranse da. Og så må man forsvare seg, og så blir jo spørsmålet litt hvordan gjør det liberale demokratiet seg I den konkurransen da? Og da lurer jeg litt på hvorfor du så pessimistisk akkurat nå.
For at viser ikke egentlig krigen I Ukraina for eksempel at det liberale demokratiet gjør det jo ikke så ille da. Den jo faktisk villig til å stå opp for en del av disse verdiene. Koronakrisen viser at man kan komme seg gjennom dette og gjennomføre noen krisepakker, stenge ned økonomien og åpne den opp igjen. Ikke sant? At man kanskje mer robust enn man egentlig trodde. Ja. Skape inflasjon. Ja. Ja, og inflasjonen går ned igjen. Ja, da, ja, som du ser. Ja, da, det ifra gikk det. Nei, altså, men, men det det jo også mitt lyspunkt, da. For den siste delen av bokas undertitel jo jakten på lyspunkter. Jeg hadde egentlig tenkt at det skulle vært mye, mye mer utgodert, men det ble litt vanskelig, rett og slett. Ikke fordi jeg manglet tid, eller hadde tre små barn som drev å føke rundt og sånt, men fordi det var vanskelig å finne lyspunkter. Men kjernen I det også fordi at en av de tingene som jeg liksom glødende opptatt av, da, det at en av svakhetene ved det liberale demokratiet, det at I verste fall så blir det ikke parasittisk, men det en hinne over det tykke fellesskapet. Ikke sant? Så det liberale demokratiets kjerne, det at alle vi kan være uenige, og så kan vi leve hver våre liv, og så behøver vi egentlig ikke ha så mye felles, for vi har en slags juridisk ramme, rettsstat og demokrati. Mens samfunn med fellesskap, de krever noe mye mer enn det. Ikke sant? De krever en følelse av solidaritet, samhold, fellesskap, som ofte tar lang tid å utvikle, historisk betinget, etc. etc. Og da så mitt spørsmål, grunnen til at jeg litt optimist, da, jeg tror ikke liberaldemokratiet står for fall, det at de liberaldemokratiene har I all tid blitt kritisert for å være dekadente, late, slappe. Altså dette har alle fra Stalin til Hitler til Putin I dag har sagt akkurat det samme. Og de er feminine og slappe, og de orker ikke å forsvare seg selv fordi at de så rike. Og så det vist at liberaldemokratiene har en sånn urkraft I seg. Altså man villig til å gå I forsvar for dette. Og det jo noe som... Er det optimistisk at man villig til å forsvare seg, men det I hvert fall en grunn til en viss optimisme. Du skriver at liberale demokrati ikke har noen purpose, men det har det jo. Nemlig å forsvare det liberale demokratiet, det purpose. Det en sånn circle purpose, da. Ja, men det er viktig, for det viser jo det som skjer, at den til og med ytre høyre, stort sett over hele Europa, har gått mot Putin, ikke sant, etter det som skjedde etter den fullskala invasjonen. Og det jo et tegn på at det fellesskapet du spås, eller du filosoferer over borte da, som knytter oss sammen faktisk der likevel. Nemlig at vi vil leve I et liberalt demokrati. Ja, nei, snakk for dere selv. Nei, jeg bare tuller. Men jeg lurer litt på... De fleste av oss. Ja. Det så veldig alvorlig. Jeg lurer litt på... Hvor blir det av Melodi Grand Prix-sangene om Kina? Lurer jeg på, kan vi tro på Zhongguo Mang og sånt? Jeg vil si om, Ketri Stokkan, hvor det? Det parallellen til alle 89, 90, 91 Grand Prix-sangene. Ja, ja. Om Glasnost og Perestroika og sånt. Ja, nettopp, ikke sant? Ja. Jeg lurer litt på... Du skriver ganske mye om Kina, det synes jeg... selvfølgelig som sinolog veldig fint at du gjør, og interessant. Jeg lurer litt på et par ting. Angrer du på det Kina-besøket I 2018? Burde ikke Norge ha skrevet rundt på den normaliseringsavtalen? Og en ting til. Hvor mye tenker du myk makt teller? Ja. Tre små spørsmål. Tre veldig små spørsmål. Ja. Dette var egentlig, jeg vil bare si at dette var egentlig en liten... Først var det en del av boken hvor jeg angret på dette besøket I 2018. For å ta konteksten, da, så var en del av boken, jeg prøver å bruke litt sånn personlige anekdoter, og det gjelder for myk opp teksten, delvis fordi min redaktør Ivar sa at det var en god idé, for min leseverdighet, så det var veldig sårende for ham da en bokkritiker påpekte at han syntes det var tullete å ha sånne personlige anekdoter. Men jeg syns det funker også, men en av dem da jeg hilser på Xi Jinping, det riktig uttalt? Det gærent, Xi Jinping. Xi Jinping. Ja, altså verdens... nest mektigste, kanskje til og med mektigste, det Du ydmyk nok I boken til å tro at han blir husket lenger enn deg. Det synes Men, fordi vi med største næringslivsdelegasjon noen gang I Kina for å selge, etter en normaliseringsavtalen. Angrer jeg på det? Nei. Ikke sant? Og mener jeg det var feil? Nei, det mener jeg heller ikke. Fordi, dette skriver jeg ikke ut, men jeg... Igjen, sånn litt I kontrast, altså jeg blir veldig sånn matt av hvis man skal late som man
man skal late som man har en menneskerettighetsagenda som man hele tiden kan pushe og diktere andre land med, men som I realiteten ofte blir tannløs I stedet for å forholde seg til land realpolitisk. Så det angrer jeg ikke på. Men det som en feil, som jeg også har skrevet om for øvrig flere ganger I E24 med adressat til regjeringen jeg satt I og meg selv, det at Norge var på ingen måte forberedt på den økonomiske, sikkerhetsmessige utfordringen som Kina helt åpenbart representerer. Og det beste eksempelet på det også at man reiser med en næringslivsdelegasjon, at vi tenker på transaksjoner og handel med Kina I et rent sånn økonomisk perspektiv, ikke I et teknologioverførings, sikkerhetspolitisk og også kanskje ny økonomisk kaldkrigsperspektiv. Mm. Som kommentator du... Ja, jeg synes det fornuftig. Ja. Maria, du... Ja. Ja. Ja, nei, I ettertid så sitter du har vel en sånn... Etter hvis jeg slår sammen boka di, så har du en sånn tese der hvor du vil si det at økonomi spiser ideologi til frokost, og sikkerhetspolitikk spiser økonomien til frokost, ikke sant? Og nå vi der hvor alt er sikkerhetspolitikk, og mye av det vi kanskje tenkte på før, det fremstår jo akkurat nå, ikke sant? Nord Stream, alt dette jo... fremstår liksom, vi skulle gjort noe annet da. Samtidig som jeg innrømme det at jeg liksom... fortsatt kanskje savner å få litt artikulert akkurat hva ante hva vi skulle gjort da. Ikke sant? Fordi at hadde vi hatt et mye bedre forhold til Russland I dag hvis vi ikke hadde hatt en periode hvor vi hadde forsøkt å ha folk-til-folk-samarbeid I nordområdene, hadde Russland latt være å invadere Ukraina hvis Tyskland ikke hadde bygget Nord Stream, ikke sant? Altså, det klart, vi hadde stått liksom sterkere I Europa til å stå imot det hvis vi hadde hatt liksom bygget vindmøller et annet sted I stedet for, men jeg tenker at det sånn... Jeg kjenner jeg sitter så veldig imot da, å liksom joine den der etterpåklokskapen, fordi den er så fristende, og den føles kanskje også litt sånn... Og på en måte intuitivt da, så stemmer det jo, men samtidig så... ja, kanskje skulle man hatt en større mistenksomhet, kanskje skulle man... Man skulle helt klart vært liksom... Vi skulle jo helt klart ha skjønt tidligere da, at Russland... at det Russland gjorde I innenrikspolitikken sin, det var ikke noe som på en måte stoppet ved grensene deres. Der tenker jeg, det jeg veldig, veldig med på, at det at de dytter journalister ut av vinduer og så videre, det sa aldri kanskje... noe godt tegn, det. Nei, det ikke noe godt tegn, ikke sant? Og det var ikke bare noe som rammet Pussy Riot, så kom på en måte på et eller annet tidspunkt til å ramme oss, så det var ikke sånn at de var en utenrikspolitisk liksom, rasjonell aktør, det jeg med på da, men samtidig så tenker jeg det at det jo alltid sånn at det ikke sant, finnes liksom flere, altså du skriver mye om etterkrigstida, eller mellomkrigstiden, ikke sant? Mellomkrigstiden kan man jo se på som at sånn, det var bare en vei, det var mellomkrigstiden, ikke sant? Det ville ende I 2. verdenskrig uansett. Samtidig så det jo en svensk historiker som skriver veldig sånn provokativt og egentlig inspirerende om alle de andre, bostrattheten, med alle de andre retningene det kunne tatt da. Ikke sant? Det var noen som ville reforhandle fredsavtalen med Tyskland, ville gi dem lettelse, kanskje kunne det ha... endt et annet sted, ikke sant? Og det dette tilbake til å kanskje tro på nåtiden, da. At man har hele tiden noen valg. vi heller liksom ikke på et tog som går rett den ene veien, og det gjør det at jeg blir litt sånn, ja, var det helt feil å tro at Russland kunne bli en del av Europa? Ja, men jeg tror ikke det var det. Altså, hvis jeg, hvordan man sier det når man har skrevet om det, hvis Altså det jeg har forsøkt å få frem, og som jeg føler selv at jeg også problematiserer flere ganger underveis I boken, det det ikke at det så interessant å nettopp sitte med fasiten I 1990 eller 2023 og si det var jo Første verdenskrig. Det 1912, det var jo oppkjøringen til Første verdenskrig, det ser vi jo nå. Altså det interessante nettopp å forstå hvorfor var det ingen der som så det. Ja, det det jeg synes mest interessant. Og der det noen på overflaten likhetstrekk med vår tid. Jeg tror ikke vi på vei mot tredje verdenskrig eller noe sånt. Man vet aldri, men det I hvert fall ikke... det tror jeg mest sannsynlig.
Og det jo fordi at, så det interessante synes ikke jeg å si at vi burde gjort det og det og det, og hva ville, altså, og det jo ekstra interessant synes jeg, fordi at jeg har vært med på å ta disse beslutningene I 8 år. Ikke sant? Så det ikke sånn at jeg ikke har tatt stilling til dette, og jeg har hatt noen ting som jeg har løftet litt, og så har ikke forfulgt det og sånn. Men det interessante hvorfor tar man det ikke? Hva det man ikke ser? Og det jo ikke interessant da, hvis det bare noe helt unikt I vår tid, at akkurat vi så ikke denne trusselen komme. Mens alle andre har vært annerledes. Nei, dette noe som mennesket gjentar gang på gang på gang I vår nyere historie. Altså, det en type feil vi gjør igjen og igjen. At vi luller oss selv inn I en sånn optimismefelle på en måte. Men du enig med det Maria sier? Altså at tilnærmingen med Russland og Kina, at det var riktig på en måte? Altså, ja, altså, jeg ble... det var vi hadde en sånn window of opportunity til å løfte dem inn I vår verden. Da, for å forsøke ja. Å... For det en av de tingene som deilig med å ikke være politiker lenger, at ingen sa sånn, vi må skrive ut hva dette betyr politisk. Og så måtte jeg skrive sånn, alt dette betyr at vi trenger en kommunereform. Og, en regionreform? Regionreform, og gjøre noe med skattesystemet, og lavere formuesskatt eller noe sånt, så det slipper jeg nå. Men jeg ville tenkt at det handler helt om kontekst. Ikke sant? Så det at ikke Vesten slo hånden av et liberaliserende Kina I 1989, selv om de slår ned på de mest brutale demonstrasjonene på den himmelske fredsplass, veldig klokt, tror jeg. Men det at man ikke tidligere, det at vi forsøker å liksom engasjere Kina, det mener jeg fortsatt også at en sånn engasjementspolitikk fornuftig, veldig klokt også, men det at vi samtidig bruker for lang tid, både vi og USA og mange andre, på å se at det også en sikkerhetspolitisk, økonomisk og teknologisk utfordring her, da. Adversary, det en tabbe. Men det betyr at det blir mye mer nyansert, altså det ikke sånn at det hadde vært veldig rart I 1994 hvis man skulle sagt at det finnes en evig russisk sjel, og den vil alltid være autoritær og totalitær, og det umulig å håpe på noe annet, på en måte. Altså, jeg ikke der. Men der du nå, der du nå. Der jeg nå. Det var jo sånn man skrev om Tyskland ja. I 1944, ja. Ikke sant? Ja. Det jo et av de få eksemplene på at det gått, da. Tyskland og Japan. Ja, enn så lenge da. Konsoliderte demokratier har jeg lyst til å snakke litt om, egentlig. Det Arend Leipart, hvis jeg ikke husker feil, som mener at et konsolidert demokrati et demokrati der makthaverne tenker at den eneste, eller altså borgerne tenker at den eneste veien til makten gjennom lovlige kanaler, institusjoner, gå banke på dører og være med I parti og stille til valg, ikke kupp, ikke bestikkelser og så videre. Du nevner Samuel Huntingtons Third Wave I den boken der. Der det for ham kanskje ikke så overraskende at det kommer en sånn rekyl, ikke sant, etter en stor demokratiseringsbølge. Det så overraskende liksom, at det går litt I revers etter det som tross alt var litt ruvende, optimistiske 90-årene? Nei, det nok ikke. Og det nok ikke noe overraskende at ikke sant, det antall demokratier skyter selvfølgelig fart, også etter murens fall av åpenbare grunner. Men det som interessant at det de nye autoritære, eller det, når det autoritære strammes inn, så skjer det på måter som mange ikke har forutsett. Ikke sant? Altså, så det som kan forklares hvis sånn skissaktig innenfor et sånt utviklingsoptimistisk liberalt paradigme, så kan det fullt ut forklares at noen slemme mennesker tar makten gjennom et militærkupp, eller at en korrupt elite tviholder på makten og holder folket nede, eller at et kinesisk kommunistparti klarer å holde på makten samtidig som åpenbart at den marxistiske ideologien deres jo helt forvitret, det ingen som tror på den lenger. Det som var vanskelig, og som jeg I hvert fall ikke har lest mange som klarer å forutse, det at for eksempel Kina klarer å lage en amalgam, en ny ideologi på en måte. Mm. Altså de klarer å smelte sammen, de henter sammen alt det de forfulgte under kulturrevolusjonen, konfucianismen, beholder mye av liksom, marxistiske slagordene, putter inn orden for denne middelklassen som har blitt rikere og som egentlig da skulle strebe etter demokrati, men kanskje egentlig bare vil ha slutt på tull og ikke bli truet av korrupsjon overfra og bærme nedenfra. Og så lager de noe som ligner på en ideologi også. Mm. Ikke som gamle marxismen, men en ideologisk pakke. Og det var det ikke så mange som hadde sett. Og det det som fascinerende med det. Ikke at kinesiske kommunistpartiet fortsatt har makten, eller at det finnes statskupp. Ja. Altså, Orbán, liksom, så, I Ungarn. Han, eller Trump,
var det liksom ikke så mange som så, altså. Eller kanskje det den ene amerikanske romanen fra 80-tallet, hva heter den? Den hvor fascistene tar over USA. Det Norman Mailer? Nå ser jeg på deg, Hans-Petter. Nei, ja, det ble TV-serie. Ja. Nei, det ikke Mailer, det Philip Roth. Philip Roth, ja. Takk. Ja, apropos det, du ser det litt da. Du snakker om NAFTA og Clinton. Kanskje litt sånn naiv idé om at det skal være helt greit å harmonisere amerikanske lønninger nedover mot meksikanske lønninger og så videre, uten helt å tenke på at de som I utgangspunktet hadde amerikanske lønninger blir sure da, for å få meksikanske lønninger plutselig. Det ikke det litt grann også fortellingen om EU? Altså, det liksom, det bare fremmedfrykt som fører til brexit, eller det Nei, litt sånn kjedelig å få polsk lønn I... Ja, men det jo ikke Brighton. Det, dette. Og her det helt åpenbart, altså apropos Maria, altså hvem det som vil... det noen som har advart mot dette? Det det jo selvfølgelig. Det mange som advarte veldig kraftig mot for eksempel arbeidsutvidelse, arbeidsinnvandring uten overgangsordninger og sånn. Mm. Så det jeg forsøker å vise der kanskje mer sånn, hva en blåere del av sosialdemokratiet og store deler av høyresiden mente. Men det interessante jo igjen sånn, nå det sikkert, ikke sant, Clinton hadde selvfølgelig et mer avansert hode enn at han trodde at alt ville bli bra med NAFTA, det var aldri sånn at man sa det. Men det var ingenting I den store argumentasjonen som heller Altså Ross Perot, ja, dette blir veldig... Kom igjen, Ross Perot, bring it on. Nei, altså, poenget at det var en mangel på forståelse for hva som også kunne være skyggesidene av frihandelsavtaler, da, eller arbeidsinnvandring. Som jeg fortsatt, jeg jo ikke helt, ikke 89-er, jeg fortsatt mener jo at frihandel I bunn og grunn bra, og at arbeidsinnvandring nødvendig, selv om jeg mener at vi trenger å liksom, ramme det inn ganske klart og sånn. Maria? Jeg tror du skrevet en del om... Jeg skulle til å si det. jo, nei, men altså, jeg tror det liksom peker på to ting da. For det første, for å ta Ross Perot, da, som advarer mot dette suget da, av arbeidsplassene, som liksom suges mot mot Meksika. Presidentkandidat I USA I 1992, uavhengig kandidat. Ikke sant? Så tror jeg det peker på akkurat denne problemene for liksom, litt sånn, teknokratiske lilla politikere da, for å si det sånn, som det at hvis du ser på det ettertid, hva det som skjedde? Ja, det finnes noen veldig interessante studier av dette, som blant, en kar som blant annet heter Dorn, author og Dorn har gjennomført. Og det de finner jo at ja, det helt riktig det, det forsvant. Mange jobber ble utkonkurrert av frihandelsavtaler, ok. Men det var bare, hvis du ser på alle jobbene som forsvant I USA I perioden etterpå, så var det 1 av 6 jobber som forsvant I frihandel, ikke sant? Det var det 5 av 6 jobber som forsvant til andre ting. Blant annet veldig mye teknologisk utvikling, ikke sant? Og da blir jo liksom spørsmålet, da kan du jo på en måte både forstå Ross Perot og Trump, da, ikke sant? Som sier at jobbene forsvinner til, på grunn av frihandel, ikke sant? Men du kan også forstå de politikerne som sier at det ikke dette som hovedproblemet. Folk må få utdannelse, ikke sant? De må tilpasse seg kunnskapsøkonomien, for det den som kommer da og tar jobbene, ikke sant? Så jeg tror jeg forklarer hvorfor mange av de her diskusjonene blir ganske vanskelig da, og på en måte blitt litt sånn dårlig håndtert kanskje fra begge sider, ikke sant? For det jeg tror vi sitter igjen med nå og skjønner veldig godt, jo det at det liberale demokratiet, eller egentlig et hvilket som helst demokrati eller styresett, da, det ikke sånn, hvis det ikke veldig undertrykkende, så det ikke veldig bærekraftig på sikt hvis det ikke kan levere en slags økonomisk utvikling til befolkningen sin også. Ikke sant? Det jo det som, ikke sant, hvis jeg snakker om Orbán I Ungarn for eksempel, så kommer jo han til makten og vinner makten I en periode hvor folk blitt veldig skuffet over reformene, ikke sant? Det jo historie med Russland også, ikke sant? At markedsøkonomien I den tapningen en fikk der ikke egentlig leverte hverken fellesskap eller trygghet eller utvikling av det. Men vi ikke liksom... Har vi ikke kommet litt dit nå? Det ikke det vi har sittet og snakket om ettertøm? Hvordan vi kan klare å gjøre... Jo, vi har jo regionen... Gjøre dette tryggere, liksom. Men For det, jeg synes ikke nødvendigvis arbeidsledighet det mest interessante, men nettopp lønnsstruktur og lønnsutvikling over tid, da, og særlig også fordi at vi har veldig lett... Altså, vi importerer utrolig mye amerikansk debatt, selv om det ikke passer på I Norge, men akkurat på dette området så Norge annerledes, men du ser klare tegn også I Norge,
til at nå husker jeg ikke akkurat over hvor mange år, men at de lavest nederst på lønnsstigen har veldig svak eller nedadgående reallønnsvekst. Og en av de mulige forklaringene på det nettopp for at det mange av yrkene som står i hardest lønnskonkurranse med arbeidsinnvandring. Ikke sant? Og så det det ene. Det andre at det som, og igjen, jeg mener ikke at arbeidsinnvandring feil, jeg mener at det riktig og viktig og sånn, men den andre delen av det jo at hvis disse fordelene veldig geografisk, eller ulempene veldig geografisk konsentrert, så får du noe av det samme. Sånn, det var, jeg fortsatt mener at det Margaret Thatcher gjorde med kullindustrien i Storbritannia på 80-tallet var liksom i sum for nasjonen var fornuftig. Men hva var problemet? Det var at du ødela jo hele lokalsamfunnet, ikke sant? Du rev vekk veldig konkret det folk hadde levd av i 150 år, eller 100 år i hvert fall. Og da, hva du gjør da? Da skaper du oppskrifter på sosial katastrofe etterpå. Og da det liksom litt, ikke underordnet, men det i hvert fall et ganske relevant poeng, selv om det var nyttig for overordnet makroøkonomien at du har gjort det. Og selv om de fleste økonomer sikkert vil argumentere for, bortsett fra deg og noen andre. Du har lest Lassi da, og vet hvor fint det og pappa mister jobben i kullgruven. Ja. Må selge Lassi. Jeg tror ikke vi skal romantisere livet i kullgruvene, det tror jeg ikke vi skal gjøre. Ja, jeg vil tilbake til det vi snakket om i starten, altså det med den kulturpessimismen, altså det, og den driver jo folk til Orbán og Trump og sånne, ikke sant? Fordi man tror liksom at nå, det sånn, vi har en tendens, altså, vi alltid sånn, vi skal lage narrativer hele tiden om vår egen tid, da. Og da kommer det gjerne at Vesten blitt sliten og dekadent og alt det der, ikke sant? Og så går folk til å bli overvist av det her, men det jo, vi vil jo ikke dit. Vi vil jo ikke dit. Vi vil jo at det populistiske svaret skal være det som vi som taper, da. Fordi det dårlige svar. Og jeg synes at en del av de folkene du kommer inn på litt sent i boka di også, Murray og Goodhart og de der, det sånne konservative tenkere som har liksom gitt opp litt, da. Og liksom liksom så forbanna på sin egen samtid, og så da skal vi lage noe nytt som skal på en måte mer reflektere folkets vilje og den slags. Og da er vi over i et mer sånn ulent, litt ekkelt landskap. Og det jo som Bård Larsen skrev i sin anmeldelse av boka di også, ikke sant? En konservativ filosof som Roger Scruton for eksempel ble urbanist, ikke sant? Han ble reaksjonær, og det jo fare med å liksom gi opp den der tanken på at ting skal bli bedre. Hvis du gir opp den tanken, så blir du da litt at du havner i en reaksjonær felle og stemmer inn type politikere som snakker om take back control, make America great again og sånne ting, som egentlig bare et sånn fluffy, dumme svar på noe som egentlig ikke en som en helt feil analyse av hvordan samfunnet fungerer. Det morsomt at du sier det, Hans-Petter, for min neste post-it her, der står det Bård Larsen, Torbjørn, lurer på hvor kampviljen din? Har du lagt deg ned? Har du gitt opp? Ja. Nei, det har jeg ikke gjort. Men jeg har kanskje en annen vei inn i hva som mobiliserer kampvilje enn jeg hadde før, da, som handler om egentlig en sånn Og dette handler veldig mye, det mye om hva jeg har tenkt opp gjennom årene og sånn, men det veldig lett å tenke at det liberale demokratiet, det liksom tuftet på en eller annen tanke om at vi kan skape noe godt og viktig og fint og optimistisk, men egentlig det tuftet på en tanke om at vi mennesker ganske råttne. Og mennesker som får makt, de kan bli enda råttnere, og de kan gjøre livet kjipt for veldig mange. Det på samme måte som markedsøkonomien, ikke sant? Bare for å ta en sånn kontrast, den veldig lett å tenke, eller jeg gjorde det, og det var mange som gjorde det også, og i og for seg gjør det fortsatt, som tenker at markedsøkonomien først og fremst en frigjørende, positiv, skapende ideologi. Ja, det det i og for seg også, men en annen måte, det mer som Bernard Mandeville og en sånn skotsk opplysningsskole, som sier at markedsøkonomien jo i og for seg den smitt også. Den gitt at mennesket ofte egoistisk og kortsiktig, så den mest realistiske måten å få verdier for hele samfunnet på, det å ha en markedsøkonomi. Og dette liksom ideen om at sånn kommunismen mislykkes ikke fordi det ikke en vakker idé, en kjempevakker idé, det bare fungerer ikke i praksis, du må bygge noe som faktisk kan fungere i praksis. Så jeg jo uenig med deg, Hans-Petter, jeg tror at ikke for alle, åpenbart ikke for deg da, som vil holde på
en eller annen sånn variant av Stoltenberg 1 iblandet høyrestatsråder til du dør. Ja, kan... Det liksom din politiske, det Det som vi pleier å tulle i Norge, så sier vi alltid at vi foretrekker en Arbeiderparti-regjering som fører høyrepolitikk. Ja, ikke sant? Men jeg mener at nettopp for å slå ring om det liberale demokratiet og de grunnleggende samfunnsinstitusjonene og sånn, så må man for det første forstå hvor denne pessimismen og mørke og polariseringen kommer fra. Og da må man forstå det ikke sånn klinisk, men man til en viss grad for å kunne forstå det, så må man kjenne på det litt selv også. Og så må man jo da klare å både hindre at det blir til en trussel mot det liberale demokratiet, men i beste fall også kanalisere det inn sånn at det bidrar til i hvert fall at det liberale demokratiet opprettholdes da. Ja. Så jeg tror ikke liksom, det en grunn til at ikke Tony Blair ville flytte I 2023, liksom. Ok, ja. Det hadde vært interessant. Like lite som DJ Bobo. Det kommer en ny Tony Blair. Oasis oppløst. Men det kommer en ny... Labour kommer sannsynligvis mest trolig til å vinne valget. Ja, det gjør det nok. Og det bygd litt av samme lesen, ikke sant, som hvordan vi tenkte på 90-tallet. Det ja, jeg tror... Ja. Jeg synes det Når vi først snakker om institusjoner og om å få ting til å fungere. En gang intervjuet jeg Carl I. Hagen. Det var det mens FRP satt I regjering med Høyre. Tror jeg? Ja, det var det. Og han sa at Fremskrittspartiet var aldri ment å være et regjeringsparti, slik han så det. Det var ment å være en slags ventil som drev Høyre I retning Høyre når det nærmet seg Arbeiderpartiet for mye. På samme måte som SV trakk Arbeiderpartiet til venstre når det beveget seg for langt inn mot sentrum. I boken så skriver du litt om at USA og Storbritannia ikke helt lyktes I å temme sine populister. Hvis jeg tolker det riktig, Trump og Brexit og så videre, hvor viktig er flerpartisystemet, tror du, for å unngå sånne utfall? Ja, det siste, nå har vi bare 9 minutter igjen, vet du. Ja, rekker det. Ja. Ta det litt sånn sagt. Jeg tror ikke man avhengig av et flerpartisystem. Men jeg tror, altså jeg jo liksom I bunn og grunn blitt mer og mer der veldig mange I min situasjon da, en eller annen sånn. Det noe med dette, det brede sentrum og kompromisser og sånn, så har jeg mine klare synspunkter inne I det, men like fullt. Men hva det for å opprettholde et sånt partisystem da? Så det nødt til å ha øyekontakt med velgerne, og en av de tingene som jeg mener populismen treffer på, ikke helt presist, men det liksom I denne hagleskuren av, eller fyre løs med hagle, så treffer noe av det på tanken om at mange av de som toneangivende, meg selv I høyeste grad inkludert I samfunnsdebatt og styring og stell og administrasjon I Norge og Vesten, tilhører et bestemt skikt av samfunnet som har mer og mer lik bakgrunn, I større og større grad bor samme sted, I større og større grad diskuterer med hverandre, sånn som vi... Mer enn før, mener du? Ja, på en annen måte enn tidligere. På en genuint annen måte enn tidligere. Og jeg tror du kan se det til og med på rekrutteringen til norske politiske partier og hvem som kommer opp. Det ja. Ja, jeg vet ikke om det stemmer. Men det, jeg tror ikke. Nei, ikke hvis du ser på utdanningsnivå på Stortinget, for eksempel. Jeg tror ikke det stemmer, men det jo en artig teori da. Vi jo begge, altså, jeg tror ikke det helt riktig, altså. Altså, elitene var mye mer sementerte før enn jeg nå. Nå det mye mer flyt I systemet, altså. Jo, men jeg tror... Hvertfall for oss som kom fra 90-tallet, som jo var en del av en enorm utdanningsrevolusjon, som plutselig kom det mange grupper inn. Det større rekruttering inn, altså bortsett fra selvfølgelig at når for eksempel arbeiderbevegelsen vokser frem, så kommer det en helt ny samfunnselite. Som også, det et av kapitlene eliten som ikke forstod den var en elite, og det hvor jeg prøver å beskrive det jeg tror kjennetegner noe av samfunnseliten I dag, som ikke bare liksom the 1%, det ikke bare regjeringen, det de toneangivende miljøene innenfor politikk, administrasjon, media, presse, etc., som det, I hvert fall alle vi I panelet da, tilhører, da, enten vi liker det eller ikke. Jeg tror den heter den urbane MeToo-eliten, hvis jeg husker det riktig fra Trøndelag. Men poenget at det også klare tegn, jeg har ikke sett undersøkelser fra Norge på dette, men også klare tegn på at innenfor disse skiktet, så det, for å si litt sånn, for å bruke Oslo som et eksempel, så det flere som bor på Ullevål Hageby nå, og gifter seg med andre fra Ullevål Hageby, enn det var tidligere.
Og det ser du på makroplan da. Jeg har ikke de tallene for Ullevål Hageby. Men det liksom en mikrokosmos-illustrasjon på hva for eksempel en dansk forfatter, amerikansk forfatter, brittisk forfatter har skrevet om I sin land da. Vi skal runde her, men for å se hvem som vinner av optimisten og pessimisten, så tenkte vi kunne ta en liten uformell avstemning her. Da. Hvem vinner USA-valget neste år? Venstre hånd I været for Trump? Kan ta republikanernes nominasjon først da. Ja, ok. Trump blir kandidaten ja eller nei? Hvis du tror ja, rekk hånda I været. Dette har jeg veddet flere flasker vin om, nemlig. Har du det? Ja, og da vi, la oss si da, helt hypotetisk, at valget står mellom Trump og Biden. Det Trump som vinner, rekk hånda I været? Ja, vet du hva? Jeg tror jeg tør å konkludere med at det noen optimister igjen, Torbjørn. Jeg også. Jeg rakk ikke opp hånden heller. Nei, du gjorde ikke det. Det kan fort skje. Da tror jeg vi rett og slett runder av deg. Tusen takk for en hyggelig prat.